det største forskjellen er jo de her som har pilk, rett og slett. Ja. Altså pilken kan jo være i størrelse og form, men er jo en tyngde for å komme fort ned. Det er jo en fordel. Spesielt på abboren som er en stimfisk som liksom kanskje girer opp hverandre litt og sånn, så er det ofte viktig å komme så fort ned igjen da. Ja. For da kan jo ofte neste hugge bare på det at det skjedde noe i vattnet. Ja. Så det er en fordel med pilk. En annen ting er jo det at pilken lokker jo. Du ser den er ganske blank, nå er ikke disse her helt nypusset, ser du, men de kan være helt blanke. Ja. Og de kan lokke til seg fisk da. Du kan tenke deg selv, se den her mormurskan. Ja, den er jo helt svart. Svart og ganske liten, ja. Kontra det å se en pilk fra avstand, så lokker du fisken fra større avstand. Men noen dager så er pilken bare skremmende for fisken også, og da må man fiske mormurska. Det er ikke sant. Men skal du prøve en pilk? Den sitter jo på en varpestikke, og varpe, det får du velge om du vil selv eller ikke, men det er jo akkurat det samme prinsippet på stikka. Ja, for dette er gjerne stikke eller det jeg har også. Ja, det er jo bare at det er en vanlig pilkestikke som vi har satt på sveisetråd på, for å kunne legge opp sena på da. Ja. Men det bør du ikke, tenker jeg, du kan bruke en annen dag på å lære deg å varpe, men du bruker det bare som en vanlig pilkestikke. Ja. Men det er litt lettere å kjenne, og her har du ingen nappindikator, jeg bruker sjelden det på pilka, i hvert fall de store tunge pilka. Så da er det rett og slett bare å kjenne at... Kjenne mens sitter, egentlig. Det tror jeg skal greie. Ja, og gjøre et tilslag da du kjenner at det høgger. For det er ganske mye strekk i sena di, så det er greit å liksom få dryge fast kroken. Ja, ikke sant. Men prøv denne her da. Vi prøver oss det. Ja. Da er det bare å overføre den makken, hva betyr det å si? Ja, ellers kan du få noe maggoter til meg her. Nå har jeg ikke brukt det nå da, men vi bruker ofte abborrøyne, hvis det er skikkelig storfiske, og jeg tar vare på matfisk, så tar jeg ofte noen små fisker som vi bruker øye som agn. For det sitter veldig godt på kroken, for maggoten kan de jo nappe av liksom. Så det kan være et tips til dager det er skikkelig fart, så slipper du å sette på agn. Da mister du ikke den tida for å komme ned igjen og ta neste da, før stimen blir borte. For faen, men ikke vær. Å Gud! Sånn tjukken den. Ja. Nå er geddigen! Se da, men kommer opp her. Jaggu var det fisk her, gutt. Ja. Oi, oi, oi. Første abboren. Det er ikke livs første abbor her? Nei, jeg har fått abbor før. Ja, det er bra. Det er greit å høre. Nå er jeg ikke på pilking. Nei. Gratulerer da. Jo takk. Det funket litt da. Først om det var stikka som gjorde det, altså. Ja, det kan hende. Må jeg bare få den løs også, da. Det var liksom ikke noe matfisk. Nei. Det er noe du skal si, ja? Ja. Neida, jeg skal få ut igjen. 9 huller med deg. Og så har jeg nå fått en fisk hver da, i hvert fall. Ja, ja. Det er bare å finne litt mer. Vi får... Det er bare å... Hvis vi ser at vi mangler fisk, så er det bare å ta... Og begynne å gå og gjøre som vi er nå, liksom. Det er ikke sikkert det er opp snøret helt idiotisk også, men... Det går bra. Ikke sett det fast i kanten, da. Så der, du. Kan du legge i stekepanna, da? Dette er matfisk. Det er matfisk. Det ble jaggu mat i dag. Den smakte abbor for første gang. Det blir spennende. Bare glede seg. Ja, hvis den ikke rymmer for meg, så... Ja, sleipe faen. Det er fine fisker, da. De er kule, så er det abbor, altså. Ja, de er tøffe. Ja, de er liksom pitbuller, vattnets pitbuller. Den jaggu smak. Men hvorfor har de pigge på ryggen? Nei, slik evolusjonsmessig så er vel det en fordel for dem, for at de kanskje
skal komme seg eller ikke bli spist av predatorer, da, at de er vanskeligere for gjedda å ta, for eksempel. Ja. De spenner jo ofte opp den finna der hvis de blir sinte eller nervøse, og da tenker jeg jo det at for det første så virker de jo mye større enn det de er, så det kan hende rovfisken skygger dem på den måten. Og for det andre så er det litt ubehagelig å få seg pigger i kjeften i hvert fall. Ja, det vil jeg tro. Nei, ikke driv her du nå. Her er scene. Kom hit. Kom hit. Det er maten hans der, skjønner du. Vi jagger mat i dag. Artig. Ja. Skal vi steke med... Ta en til, eller? Ja, må det. Ja. Steke med abborre i kveld. Ja. Du får sledd her på innsettet av det her, ja. Ja, jeg lurer på om det er bak meg. Ikke til å ta det ut her. Lære med deg. Dette ble jo bergknute. Dette går ikke. Nå knyter stika di på nytt. Må det? Ja. Jeg fant fort ut at jeg skal ikke ta opp scener slik mer. Nei, det er det som er problemet da han havner på så djupt vann i hvert fall. Ja. Men jeg tror vi er i nærheten av noe her, altså, for jeg kom nesten ikke til bånd eller nå før det beit her. Her, nå tenker jeg, vi har funnet dem, ja, Thomas. Funnet dem nå? Det spørs det. Jeg tror jeg har en som kan havne på tallerkenen din til kveld, så. Faen, jeg slo min nå. Ja, men så er det jo ikke til å lyge til. Det er litt artigere å fiske når du får fisk. Det er helt riktig. Og så er det jo, men det er jo ofte slik da, at det er mange som hadde gitt opp etter de der 10-12 første helga vi hadde i dag. Ja. Og så hadde de dratt inn og så hadde de tenkt at i dag var det dårlig bett. Ja. Men det at vi da klemte på å bore til vi fant slike områder som dette her, da gjør jo at vi får en atskillig bedre dag enn det vi kunne ha fått. Ja, så har du ikke peiling på hvordan du skal lete da, slik som jeg visste jo ikke dette fra før nå. Nei. Da er det jo ikke så artig hvis du ikke finner fisk. Nei, det er ikke det. Men klemme og leite er vel egentlig det beste tipset jeg har. Ja, ikke du gjorde det når du var 18 år ute på byen nå da? Jo, det var det. Det skulle vise seg at Rolf Magnus hadde vært en god læremester, og når du først knakk koda, så kom det flere og flere. De er kravstore på første ebberturen sin på vinteren. Denne skulle faktisk få uti at. Ja. Denne her er lettest. Nei, sleft den at. Han har sleft at. Disse her går det an å legge i stekepanna di. Ja. Jeg hadde jo, selv om det vi har drevet med da, til nå, er jo liksom den der inngangen til isfiske. Det er pimpler og det er mormyrska, og det er liksom det enkle utstyret. Ja. Oi. Tok den på turen ned jo. Men så er det jo slik at noen ganger da, og det jeg synes kan være jævlig moro, er å jage etter større fisk, enda større fisker da på en måte. Ja. Men det som ofte kan være mer effektivt da for å sortere ut de, det er balansepilk og mindre stenger og slik. Oi. Så kommer de, så jeg tenkte kanskje at du skulle få prøve det. Jeg har med meg noen balansepstikker og jeg har med meg litt ja, da var det artig. også. Så får du liksom sett hvordan du kan ta det videre. Ja. Det vil være spennende. Jeg skal gå og så hente det, og så skal vi se om det disse som er her nå er såpass store og såpass aktive virker det som at de kan hende de tar på balansen også. Ja. Da kan hende vi greier å sortere ut den enda større nå.
Oi. Denne var jo i hvert fall større. Så der, ja. Nå ser den sprer ut slik som den pratet på. Tok godt av den da. Det er noe voldsomt artig da. Jeg skal innrømme det. Ikke ta opp alle fisken som er i det såret her, helt til han kommer. Når han kommer, så er det ikke hatt noe fisk. Bær på litt oftere her. Ja, det virker som de står i utsida av kanten her, altså. Ja. For dette der ser jo egentlig ut som vanlige steng. Ja, det er jo egentlig det. Ja. Det er jo pilkestenger på en måte, kan du egentlig kalle det. Og da slipper den jo dette her at det skjerver på tur ned også. Det er jo en fordel. Ja. Og når en fisker så djupt som nå, så kan det være enklere å ta opp fisken med å bare sveive den inn, rett og slett. Ja, ja. Så det er litt lettere å ta store fisker på. Eller litt mer behagelig, kanskje, er vel det rette ordet. Ja. Om det er noe særlig lettere, jeg vet ikke, men alltid. Det var en del mer fisk her, altså. Legg det. Litt mer villig. Skal ikke tulle til det her. Kommer den? Der kommer den der. Det er det. Der har det vært en matfisk. Setter fast meg selv nå. Ja. Skal vi se, det blir abbormiddag i kveld. Det tror jeg at det blir på, altså. Så blir det nå. Jeg har noe av det i dunken, jeg også. Ja. Kan hende kameramannen må få litt mat og for innsatsen den legger ned. Han fortjener egentlig det, altså. Ja, han gjør det. Han har jo egentlig, vi koser oss jo bare, og fischer. Ja, han er på jobb, han. Ja, han er på jobb, han. Hva er dette for noe? Det vi har gjort nå er at vi skal prøve da, i hvert fall, og se om vi klarer å sortere ut litt større fisk. Og da bruker vi litt grøvere, nesten små stenger, med balansepilker. Og de balansepilka, det er jo rene fiskeimitasjoner, rett og slett. Så nå fisker vi etter fisk som spiser annen fisk. Ja. For de fiskene er jo ofte litt større enn de her som kanskje kan spise mormyrska, insekter og slike ting. Ja, for det er predatorfisk og barn. Ja, i aller høyeste grad. Ja. Og nå virker det jo også som vi traff et område her ute som det var litt større fiskeri, så skal vi se om vi klarer å sortere ut enda større da. Ja, for det er rett og slett sortere den ut du skal gjøre nå, da kan du si. Ja, for det fisk var det jo, fikk vi jo på det andre utstyret egentlig. Men se om vi klarer å få sortert ut noe, så vi dekker omtrent hele stekepanna di med en 2-3. Det er som en måle da. Så får vi se da. Men jeg agner balansepilken nå litt, og så fisker jeg mye mer aktivt enn mormyrskan, litt som du fisker pimpelen da, på en måte. Med litt mer bevegelse. Og så kan du gjerne fiske den litt oppover i vannlaga. For disse fiskene som er her, de jager gjerne oppover høyt i vattnet. Ja, for det var litt mer aktivt her, eller der også fikk de første. Ja, så agne opp den med noen maggoter, gjerne på framkroken og midtkroken under, og så får vi se om det gir noe effekt. Skal jeg prøve en balanse selv? Ja. Jeg bomma på hugget. Bomma du? Ja. Det small her, så bomma han på den, da. Traff balansen min. Først i. Oi, se her, ja. Der, ja. Den er litt større. Disse her vi
håper å treffe da. Ja. Fiskespisere. Ja, jeg setter jo der litt dårlig lys innimellom her nå, men... Ja, men det går fint, det er det som er meningen. Altså, jeg er nybegynner. Så noe med poenget til å være nybegynner er at man skal lære. Absolutt, og det er jo mange detaljer og alt som er i dette vi driver med. Ja. Men han kan ikke Jeg være ser på god. henne, og så gjør jeg det henne gjør. Det er en som voldsom synd til seg selv bak her. Ja. Satan. Han er så glad i å være med å fische. Dette her som skjer nå, da, det er jo det at vi får jo kanskje ikke like mange da, i disse her da, med dette utstyret her. Men de vi klarer å lure kan eventuelt være Litt større. til en bedre kvalitet. Da ser du allerede det. Og slik matfiskmessig da, så finnes det nesten ikke slik opp mot skal jeg si, ja, mellom 25 og 30 cm liksom, slik som disse her vi får her nå. Ja. Helt ypperlig matstørrelse. Da er det litt filer og litt kjøtt på dem, ikke bare bein. Men samtidig så er de ikke større enn at for det første er de ikke så gamle at de er fulle av miljøgifter, og for det andre så er de ikke større enn at de kan tas ut uten at vi gjør noe skade på bestanden da, i en stor sjø som dette her. Ja. Det er jo noe han skal ha med seg da han skal ut og uansett hva slags høsting vi skal drive med, tenker jeg. Ja, ja, absolutt. For det er jo slik med fisking at det er jo greit å ta det du skal ha til mat. Ja. Det er jo derfor jeg egentlig har fisket i alle år. Ja. Det tenker jeg, det må vi holde på, og så tenker jeg at det er opp til grunneiere å sette et reglement som kan være med på å styre et uttak som kan gjøre at ungene våre kan gå og reise ut og høste på samme måten som vi har gjort. Ja. Og de aller fleste vann tåler jo uttak. Ja. Av riktig størrelse fisk, liksom. Det var noe, vet du. Sitter og prater bort. Det er ikke ferdig med. Og fiskemessig kan vi gjøre at det er så vanskelig og så enkelt vi vil, men uansett så handler det om å kose seg med det og ha en realistisk målsetning for det han skal gjøre, og så være ute og kose seg. Ja, så det er jo ikke vits, i hvert fall ikke for meg da. Hvis kosen blir borte, så blir jo halve morgen borte også. Ja. Ja, nei, dette har jo vært en fin dag. Absolutt. Jeg har lært en god del som ikke jeg kunne fra før i hvert fall. Det er bra. Og så har vi jo hatt både fint vær og trivelig og bra fishing etter hvert der. Ja, det ble bra. Ettersom vi fikk flyttet oss litt lenger utover og fant oss høgden som du prater om. Ja. Du ser jo da at du får jo mest fisk når du går og leter etter den. Ja. Vi var heldige og traff på en del fisk her ute. Og ja, men du har i hvert fall fått så du kan ha i stekpanne når du kommer. Ja, ja. Jeg skal smake på abbor i kveld. Ja. Det skal være helt sikkert. Og vi har fått sett på litt forskjellige teknikker, og vi har fått lært litt og vist frem litt, så jeg tenker at det er bra. Ja, det tenker jeg også. Jeg tror skal jeg lære noe mer, så ringer jeg til han, Ja. i hvert fall. Vi får ta en tur til, sier jeg. Ja, ja, det må jeg gjøre. Absolutt. Det var trivelig. Så får en bare håpe da at de som ser på, lærer noe av det dem også. Det er jo målet, det. Hvis du tekster det, så tenker jeg at det er fordelaktig med denne dialekten. Det er ikke opp til oss som er verst, men... God dialekt. Ja. Men litt bokmålteksting, så burde det være mulig å lære noe. Det burde være mulig. Det. Og du får i hvert fall tusen takk. Takk for en trivelig dag. Det var utrolig trivelig. Så får vi bare se oss innan. Det gjør vi. Jeg er litt usikker på om vi skal gå dit eller dit, men det er fin og sur. Ja. Du vet det sikkert. Ja, vi går ved til bien. Ja, Ja, den er der. Den er der. Ja, som nevnt før, så har jo jeg aldri smakt på abboren som jeg har fått i det hele tatt før.
Så nå når den var hjemme, så var det på tide å gjøre den opp, og for å få prøvd å få smake på det. Og jeg kan si såpass at jeg angrer ikke på i det hele tatt. Kameramann kan han nå.